Jeg fikk et spørsmål her i timen angående eller i pausa angående indeksene. 1 betyr Møre og Romsdal, 2 betyr Trøndelag. Men så har vi 2 indekser, og den første indeksen står for varehus, mens den andre indeksen står for marked. Denne figuren her forteller oss ikke så mye om den flyten her da. Så det går an å lage en litt annen figur som viser litt bedre definisjonene her av x-ene og u-ene. Forresten, så kommer jeg på en ting til. Jeg ser aldri mine egne videoer, det klarer jeg ikke. Og det gjør at av og til så blir jeg inkonsekvent med notasjon. Og jeg fikk beskjed om at sist gang så brukte jeg y for u. Beklager for det. Jeg skal prøve å være så konsekvent som mulig, men y har nå fått rollen som u sist gang. Ok? Så hvis vi tenker oss at vi har et varehus her, og et varehus her, dette er for Møre og Romsdal, dette er for Trøndelag, og u-variabelen bestemmer om det finnes eller ikke. Ikke sant? Så ser vi da at vi har en flyt, et nettverk fra Møre og Romsdal varehuset til Møre og Romsdal marked. Ikke sant? Og X11, ser dere nå, er den pila som går fra Møre og Romsdal til Møre og Romsdal. Så nå ser dere med en gang, hvis man lurte på hva var X11 igjen, så er det den koblingen mellom varehus til marked, sant? Samme her så går det en pil fra varehus til Trøndelag, og er da X12, og er da leveransen man får fra det til Trøndelagsmarkedet. Så har man på andre siden varehus i Trøndelag, kan levere til Møre og Romsdal, men kan også levere til Trøndelag. Og da ser man, da får man litt bedre grep på de variablene man definerer. Synes dere det, bare sånn spørsmål, synes dere det enkelt å finne løsninger på det problemet her? For at altså, hvordan man bestemmer disse u-ene og x-ene, men synes dere det problemet her enkelt å finne svaret på? Kan hvor mange muligheter har vi? Ja, dette problemet her er egentlig ganske lite da. Og det gjør at når man vi kan simulere, som vi nevnte i forrige time, vi kan simulere hvor vi antar verdier på u-ene. Så for eksempel u1 er lik 0, u2 er lik 1. Det svarer da til til kun varehus i Trøndelag. Enig? Så dette er jo et case. Et av hvor mange case har vi? Hvor mange case har vi? Nå har jeg tatt ett case, hvor jeg har antatt at vi kun har et varehus i Trøndelag. Hvor mange flere antakelser kunne jeg ha tatt? Et annet, da. Gi meg et annet case. Så kall dette her for case 1. Case 2, da. For å her blir jo kostnad. Dette problemet her er nesten veldig enkelt. For hvis vi kun produserer her, da må vi levere alle de 80 fra det varehuset. Så X2, X11
är lik x 1 2 är lik 0, det vet vi, sant? För att den är 0. Det kommer av det logiska kravet vårt. Men x 2 1, vad är det nåt att vara? Hvor x2 nødt til å være i det tilfellet her, hvor u2 like 1? 80, ja. Kjempebra. Ikke sant? For vi har nødt til å levere 80 herfra til hit. Det et krav, så vi har nødt til å levere alt. Hva x2 2? Jo, har nødt til å levere alt internt i Trøndelag også, så det 150. Nå har vi oppfylt kravet vårt, sant? Og vi har også oppfylt det logiske kravet. Så vi har oppfylt alle kravene i problemet, så nå kan vi regne ut kosten, sant? Så kosten er lik 80 ganger kostnaden fra Trøndelag til Møre og Romsdal, det 14, er det? Så det 80 ganger 14 pluss 150 ja, pluss 150 ganger 12 pluss, hvilken kostnad har, skal jeg legge til nå? Jeg har en kostnad til. Nå kan jeg huske, se hvilken kostnad jeg ikke har tatt med nå. Ja. Og det er 450, sant? Så legg merke til nå at nå regner ut dette caset her. Er det noen som har kalkis, eller? Det ble litt for store tall til at du kunne ta det i huet. Hvor mye? 370. Ja, bra. Men har vi et annet case? Ja, vi kan jo ha det motsatte case, enig? Vi kan jo ha det motsatte case. U1 er lik 1, så vi bygger i Møre og Romsdal, men vi bygger ikke i... Svaret til... Kun varehus i Møre og Romsdal. Da får vi at x1, 1... är lik ja det blir då 80 då, inte sant? För nu ska vi levere fram Møre og Romsdal till Møre og Romsdal. X12 är lik 150. X21 är lik X22 är lik 0 för att vi har krav om att hvis vi inte bygger så levererar vi heller ingenting. Så hade vi ikke vi haft med de likningar som kräver den logiske føringen nå, som krever at disse her blir null, sant, så vil ikke et datasystem fange det opp. Vi vet allerede om en, så vi... Det vi gjør at når vi setter de her to lik null nå, så bare bruker vi den kunnskapen som vi har fra de føringene. Så vi slipper å regne på det, sant? Vi bare skriver det rett opp, for at det er logisk for oss. Men for en datamaskin, så har ikke det vært logisk. Derfor så må vi ha med ligninger, hvis vi skal få et system til å løse problemet. Altså nå snakker jeg om disse der nå. Den er noe litt rare x ganger 1 minus u-ligninger som representerer føringer. Så den er der spesielt for systemene. Datasystemet skal kunne løse det. Men vi trenger ikke den ligningen, sant? For vi vet hva den betyr. Vi vet at hvis den er null, så vet vi at de er null. Og hvis den er null, så vet vi at de er null. Så vi bare skriver det opp tvers
og da trenger vi ikke å tenke på den føringen lenger. Kosten. Så nå simulerer vi case her. Kosten blir da, 15 ganger Trøndelagsmarkedet. Det blir 80 ganger 9 pluss 150 ganger 15 da, pluss 300. Jeg ser da at legg merke til at de transportkostnadene er på en måte mye større enn investeringskostnaden over den totale perioden, tror jeg. Jeg har ikke balansert helt. Så investeringskostnaden har ikke så mye å si. Det er transportkostnaden som har mest å si. Noen som klarer å orke å regne ut den der for meg? 3270. Se der. Ja, 70. Så hvem ville vi ha valgt? Hvilken av de to hvis vi skulle ha valgt? Ja, så nå heller vi til case 2 enig. For case 2 er jo tross alt 100 billigere, og da snakker vi om millioner her da, ikke sant? Sannsynligvis. Sant? For det er sannsynligvis 450 millioner i bygging. Så det er jo en del penger det. Spare 100 millioner. Yes. Så det er viktig. Men har vi sjekket alle caser? Nei, har ikke det. Vi har ikke det. Det må vi gjøre. Hvis ikke, så er ikke vi sikre på at vi har tatt det absolutt beste da, og det må vi. Det er det dreier seg om, sant? Det er det logistikk dreier seg om. Det dreier seg om å gjøre ting effektivt og kostnadseffektivt, sant? Hvis ikke, så hadde det ikke blitt noe logistikk, for da hadde vi ikke brydd oss om det. Oljebransjen er beskyldt for å ikke drive logistikk, for de gir blaffen i kostnadene, sant? Bare få hit de tingene vi trenger, for olje stopper produksjonen av olje, så har ikke logistikkostnaden noe å si. Men så synker oljeprisen, og da har det litt å si igjen. Så det er jo litt rart med det da. Ja, case 3. U1 er lik 1, og U2 er lik 1. Hvis de kostnadene her hadde vært litt mer sånn nyanserte nå, så hadde ikke dette problemet vært så enkelt å løse for i huet da. Men akkurat sånn som vi satt opp nå, så er det det. For nå må vi sjekke da om det er hva som er billigst å levere her mellom begge to. Sant? Det er åpenbart at den er billigst å levere i det området som varehuset er plassert i. Sant? Så vi kan først si at X11, det er den der. 9. Åpenbart billig, og vi må levere alt, sant? Så X11 er 80. Enig? Levere alt. Men da må den andre være 0. Altså fra Trøndelag er 0, sant? Så vi leverer ingenting derfra til dit. Selv om vi kunne ha gjort det. Vi kunne ha gjort det. Men det er bare åpenbart. Ja, nå ser jeg på... Ja, ok, jeg skjønner. Sånn. Ikke i samsvar. Nå tar jeg først for å levere til 8. Nå ser jeg først på å levere til Møre og Romsdal.
Ingenting. Så tar jeg og ser jeg på, skulle jeg skrevet under, vet du. Ja. Jeg forstår hvorfor du ble forvirret. Så ser vi på den her. Og den koster 12 her og 14 her. Og så den her er alt, kan vi, skal vi i hvert fall ikke ta. Så det blir alt. Det blir alt herfra også. 150. Leverer alt. Og da er jo den andre fra Møre og Romsdal er null. Ok? Er dere enige i den logikken der? Lever alt til, i hvert område. Det er jo nesten det som er hele beslutningen. Vi har allerede tatt den beslutningen når vi sa at vi skulle bygge i begge plasser, så har vi i prinsippet sagt at vi leverer alt. Vi krysser ikke grensene. Det er det den løsningen her sier. Og den er overensstemmende med kostnadene også. Hadde dog den her vært billigere enn den av en eller annen grunn, sant, så hadde det blitt forskjellig. Men vi skal se hvordan vi utvider caset, og da begynner det å bli vanskelig. Men det blir neste. Så vi regner ut kostnaden her. Så vi får 80 ganger 9. Pluss 150 ganger 12. Det er jo da transportkostnadene. Investeringskostnadene, de må vi ikke glemme. Nå har vi, her hadde vi bare én investeringskostnad, sant? Nå får vi begge. Så det er ikke åpenbart at det er billigere. Investeringskostnaden har litt å si. Men sannsynligvis blir den billigere. Vi får se. Noen som har regnet ut den? 3270. Akkurat samme. Søppel. Ja, da skulle jeg tatt investeringskosten til å være... Er det mulig? 350, 450. Ja, det er akkurat samme. Ja. Det ble samme kosten, så tilfellighetene spill da. Årsaken til at det blir samme kost, det er noen som ser hvorfor det. Hvorfor blir det samme kostnad? Det er tilfellig, men det er noen som ser hvorfor det blir det. Forskjellen her er at i den case her da, så koster det 15, sant? Per enhet, ser dere det? Mens her koster det 12. Så forskjellen er 3 i enheter, sant? Forskjellen er 3. Så 3 ganger 150, hva er det? Og det er akkurat lik investeringskostnaden. Så tilfeldigvis ble det det samme. Ganske råttent, men sånn er livet. Hvis jeg hadde skrevet 16 her nå, så hadde det blitt forskjellig, for eksempel. Hvis jeg hadde skrevet 16, så hadde denne blitt litt større. Og den hadde blitt den samme. Ergo da hadde den vært best. Så her var det da altså inconclusive. Så vi kan altså velge, vi har ikke fått et godt svar på det. Men det skjer, så egentlig er det jo greit at når det skjer, så skjer det. Det skjer at man kan... Det skjer. Det blir trønder. Det kan skje at man får flere løsninger. Har jeg glemt et case da? Jeg har det jo da. Jeg har glemt det. Vi ikke bygger noe som helst, men det får ikke vi lov til. Så det orker jeg ikke diskutere engang. Altså når U1 og U2 begge er null, det er bort. For da har vi, da blir alle x'ene blir null, og etterspørselen er ikke oppfylt, noe som er et krav. Så det er case ser jeg bort ifra. Men det skjer ofte at vi har, eller oftere enn man tror da, at vi har flere enn en løsning. Da har vi et par alternativ. Enten så kan vi forfine modellen vår, eller så kan vi bare velge en av. Men som regel så vil man legge til
ekstra struktur og informasjon i problemet. Så jeg tenkte vi skulle se litt på utvidelser. Vi kan ha, typisk så har vi at vi har flere produkter. Nå har vi bare ett produkt, sant? Vi snakker om ett produkt. Men hvis produktene er forskjellige i natur, i den forstand at det enten gir forskjellige kostnader eller relativt forskjellige etterspørsel, så er det hensiktsmessig å dele opp produktene. Ikke sant? Ja. I tillegg så kan vi ha flere fasilitetsledd. Det betyr med andre ord at i tillegg til at vi har et distribusjonshus, altså varehus, så kan vi ha produksjonshus i tillegg. Så vi kan ha, på en måte, bildet blir ett steg, nettverket blir ett ledd ekstra. Produksjon leverer til varehus som leverer til kunde. Det kompleksifiserer bildet ganske mye. I tillegg så kan vi ha kapasiteter, for eksempel produksjonskapasiteter eller lagerhuskapasiteter av det. I tillegg så kan vi ha krav på at visse varehus leverer til visse marked. Så hvis man først bestemmer seg for ett varehus, så må det levere dit. Det er et sånn typisk policy-krav, ikke sant? I tillegg så kan det være sånn at, ja, la oss si at de har tenkt å planlegge over hele Norge, da. Distribusjon. Så vi har for eksempel, så de sitter og lurer på at, ja, vi skal ha mellom 4 til 8. Vi skal ha mellom 4 til 8 varehus i Norge. Vi vet ikke nøyaktig om vi skal ha 4 eller 8 eller 6 eller 5 eller 7. Men vi skal ikke ha 3, og vi skal ikke ha 9. Det kan også være et ekstra krav. Og dette, sånn sett her kan man bygge på modellen. Og etter hvert sant, så blir det mer og mer spesifikt akkurat det case man ser på. Sånn. Man legger til mer og mer informasjon, får mer og mer krav. Hvis dere ser det case her, Så er det sånn at vi har liksom delt fylket opp i, vi har delt områdene opp i to. Så vi hadde bare to kostnader. Men synes dere dette her er en, er dette her en grov modell, synes dere? Altså, hvis vi skulle ha gjort den inndelingen av markedene bedre. Ta for eksempel, se på den situasjonen her. Og dette er jo sånn typisk som man gjør da. La oss nå si da at, dette her har jo med Sunnmøre også da. Så la oss nå si da at lageret ligger på Sunnmøre da. Ok? Mens her så ligger lageret relativt nært grensa. Hva kunne man ha begynt å tenkt nå da? Hvor er det billigst å levere fra? Hvis vi skal levere til Sunnardalen. Så hvis vi skal levere til Sunnardalsøra og så videre, som ligger relativt Kristiansund da. Det ligger vel her en plass. Skal jeg levere herfra? Eller skal jeg levere herfra? Det er åpenbart at sannsynligvis er det billigere å levere herfra, selv om grensa er, selv om vi har disse kostnadene her, ikke sant? Har vi midler over alt internt? Ikke sant? Hva er det som er problemet hvis vi er i en sånn situasjon som dette her? Jo, det er ikke jevnt, sant? Kostnadene er faktisk, disse kostnadsbildene her er mye mer nyansert enn de aggregerte kostnadene der.
Så hvis dere skulle, hvis man åpenbart klar over det problemet der, hva skulle vi gjort for å komme oss unna det problemet? Noen forslag? Analysen blir liksom litt for grov, sant? Transportkostnadene blir ikke korrekte nok. Hva skulle vi gjort? Det problemet her er markedet for stort, dere enige? Den grafiske rekkevidden for stor. Så vi kan begynne å dele inn i mindre områder, ikke enig? Og så regner vi ut kostnadene for mindre områder her. Så vi kan begynne å dele opp i Sunnmøre, Romsdal og Nordmøre, og så alt mulig rare oppdelinger de har i Trøndelag, sant? Så vi kan utvide regionene. Hva skjer? Vi har fremdeles to varehus, men vi får flere mer marked, sant? Enig? Vi får ikke bare Trøndelag som ett marked, men vi får delt opp Trøndelag i visse regioner, så får vi delt opp Møre og Romsdal i visse regioner. Og så regner vi ut transportkostnadene for de regionene spesifikt. Fordelen er at kostnadstallene blir bedre, sant? Blir mer korrekte. Ulempen er at problemet blir vanskeligere å regne på, sant? Blir mer faktorer å ta høyde for. Det blir ikke flere case, men hvert case blir mye vanskeligere å regne ut. For nå var det lett, sant? For nå kunne vi bare velge her. Men etter hvert så blir disse kostnadene her relativt vei opp mot hverandre hele tiden. Så vi må begynne å regne ut veldig, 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 veldig mange case. La oss se på en spesifikk, jeg har ikke tenkt å ta den utvidelsen, men jeg har tenkt å ta en annen utvidelse. Og typisk i det caset her, eller i det faget her, så blir det jo sånn at man skal lage en slik modell, og så skal man prøve å, og så får man gjerne noen utvidelser, og så skal man da prøve å gjøre de endringene. Prøve å beskrive de endringene. Så la oss se på en annen utvidelse. Vi ønsker å gjøre det litt mer nøyaktig. De ønsker å skille mellom produktene. Og det er fordi at etterspørselen er såpass mye større etter Coca-Cola. Så Coca-Cola leverer jo mer av Coca-Cola enn resten av produktene deres til sammen, sant? Fanta og Sprite og alt det der. Er jo et. Da sier vi da at vi har to produkter. Vi har Coca-Cola, som er et eget produkt, og så har vi resten samlet opp i en bolk. Enig? Hvorfor gjør vi det? Jo, for da får vi et annet etterspørselsbilde, sant? Et litt mer korrekt etterspørselsbilde. Så jeg gjør ikke den regionsoppdelingen, men vi splitter opp produktene litt. Og det er fordi at det er såpass mye Coca-Cola i forhold til resten, at det gir mening å gjøre det. Så de har da beregnet en ny etterspørsel, hvor da vi har skilt mellom Coca-Cola og resten, sant? Ja, utvidelse. Coca-Cola og resten.
Trøndelag, ja. Møre og Romsdal. Så da, vi husker jo at vi hadde 150, så da summen av dem bør jo være sånn cirka samme, sant? Så 110 er Coca-Cola, og 40 er resten, og summen blir 150, så det er samsvar med det vi hadde forrige først, sant? Nå har vi bare splittet opp etterspørselen. Mens den var 60 og 20. Så der ser vi jo det at vi har en stor andel av Coca-Cola, nesten dobbelt så mye. Og problemstillingen er da at vi skal endre modellen slik at vi inkluderer to produkter. Og det er jo sånn at vi endrer modellen gjerne der den har nødt til å endres. Ting som er uendret, slipper vi å ta med. Så da sier de bare, men jeg har samme rekke, jeg har samme framgangsmåten, det er viktig, det må vi aldri glemme. Først data. Men vi trenger ikke skrive opp igjen de samme dataene, vi skriver bare de nye dataene. Det er viktig. Og sånn vil også oppgaven være, sånn vil også eksamen være. Vi vil aldri måtte skrive opp igjen ting, men vi bygger på ting, sant? Så skriver vi de nye dataene. Så data, nye. Ja, nye data, det er etterspørselsdataene, åpenbart. Nå har vi altså en dimensjon til, nemlig produkt, enig? Så vi må prøve å fortelle i symbolikken hvilket produkt vi også ser på. Så vi husker at vi hadde D1 før, som var da etterspørsel i Trøndelag. Men nå skriver vi D1-1, hvor den andre ettallet representerer hvilket produkt det er. Lik etterspørsel. Jeg tar faktisk det første tallet er produktet i bedre norsk. Det kan man velge, men man må være konsekvent da. Det er viktig. Etterspørsel av Coca-Cola i Trøndelag. Ja, helt korrekt. I Møre og Romsdal. Kjempebra, takk skal du ha. Sant? Så denne er 1, og denne er 1. Enig? Hvis man tenker indeksene her. Så litt av det som er vanskelig for dere i starten er nettopp å holde styr på disse indeksene. Det er erfaringsmessig. Så jobb med dem, pass på, få med dere definisjonene. Og det er derfor jeg gjerne også bruker denne framgangsmåten her, er nettopp på grunn av det. For å få slik at man husker hvilken indeks som betyr hva. D1-2 er lik etterspørsel av Coca-Cola i Trøndelag. Og det er da den toerindeksen der står for Trøndelag, det står for Coca-Cola. Så nå har vi fått en ny indeks, for vi fikk en ny dimensjon, nemlig produkter. Det hadde vi ikke snakket om forrige gang. Da var alt ei smørje. D2-1 og D2-2 av resten, som er da toerindeksen i Møre og Romsdal. Av resten i Trøndelag. Okay. Og det er da 2. Og det er da 1. Og det er 2.
har ikke nødt til å skrive disse entallene, men jeg gjør det bare for å vite at disse definisjonene viktige, fordi at de kobler indeksene rett, sant? Og det lett å gjøre feil, dere så med en gang. Når jeg startet så var jeg på glattisen med en gang og begynte å gjøre feil, sant? Så det godt eksempel på at man må være nøye i de første stegene, altså når man definerer dataene sine, og når man definerer variablene sine, så må man være nøye. Hvis man roter der, så blir det i hvert fall rot når vi kommer lenger ned i analysen. Ok. Har vi nye variabler? Ja, altså disse U-ene, det de samme, sant? Det det samme spørsmålet jeg er enig i. Altså, bygge eller ikke bygge, det bare to varehus ennå. Så den variabelen den samme. Men vi har en annen form for variabel. Som vi må oppdatere, og det er jo da mengden som flyter mellom, sant? For nå må vi si ikke bare at det flyter, men vi må også si hvilket produkt det vi leverer, sant? For vi må skille på produktene nå. Så X 1 det står for Coca-Cola. X 1 står for varehus i Møre og Romsdal. Og X1 står for i Møre og Romsdal, tre indekser. Og vi har jo det, sant? For vi har tre dimensjoner. Vi har produkt, vi har hvilket varehus vi ser på, og så har vi hvilken region vi leverer til. Så vi har tre dimensjoner i problemet, og det ser vi nå. Vi har tre indekser her. Heftig. Hvis de tar og... Hvis de nå hadde tatt med produksjonsplass nå, altså at vi hadde fantes produksjonshaller i tillegg til varehus, så hadde vi fått enda en dimensjon. Da hadde vi fått enda en indeks der som forteller fra hvilken produksjons kommer vi fra i tillegg. Så det kan fort bli heftig. Jeg liker kvantum fra av Coca-Cola til fra varehus Møre og Romsdal til Møre og Romsdal region. Okay. Så der er en. Der er en. Ja, skal ikke ødelegge. Og der er en, sant? Ja, jeg orker ikke skrive opp alle, men det er blitt litt flere av dem. Det er åtte av dem nå, sant? Åtte kombinasjoner, så åtte variabler. Så det finnes en måte å skrive dette litt mer effektivt på, som vi skal lære. Så vi ikke får krampe i hendene. Så vi sier X... Og så sier vi P for produkt. I for varehus og K for kunde er lik. Kvantum av produkt P, hvor P er lik 1 eller 2. Og fra varehus i, hvor i er lik 1 til 2, til region K, hvor K er lik 1 til 2. Nå har jeg skrevet definisjonen av disse variablene der
i en setning. Sparte med tid og krefter. Så hvis P er lik 1, hvis I er lik 1 og K er lik 1, så har vi den, sant? Og da sier vi kvantum av produkt 1, som er Coca-Cola, fra varus 1, som er Møre og Romsdal, til region 1, som er Møre og Romsdals region. Så der er da en ny notasjon igjen for dere. Når problemet begynner å bli stort, så er det slitsomt å skrive ut alt sammen. Da bruker vi det som kalles for indeksnotasjon. Dette her kalles indeksnotasjon. Når det gjelder matematisk modellering, så kaster dere litt ut i det. Okay? Det er litt av tanken. Så hvis det føles veldig gresk ut nå, don't worry. Det blir mer og mer kontroll på det. Men jeg orker ikke bruke for mange timer bare på å beskrive ting. Vi får heller se hvordan vi gjør det i praksis. Og så lærer man selve begrepet etter hvert. Men det er helt klart at vi har kommet til et punkt hvor det trenger å jobbes med. For det er sannsynligvis første gang dere har sett den type matematikk som dette her. Men i nesten alle tekniske logistikkfag som dere tar videre i disse kursene, altså i neste år og sånn, så kommer dette her tilbake igjen til dere. All regnemessig logistikk bygger på den teorien vi går gjennom i dag. Altså matematisk modellering. Ok, så da har vi kommet, da er vi ferdig med variabelen. U-variabelen lar vi bare være, for den har ikke endret seg. Så har vi krav. Ja, det er føringer, bruker jeg å kalle det. Etterspørsel har jo endret seg, så den må vi ta hånd om. Okay. Så la jeg skrive ut 1, og så bruker jeg indeksnotasjon på neste, eller på resten. Så etterspørsel for Coca-Cola. Det er da D, 1, 1. Nei, ja, da er det den, for Møre og Romsdal. D, 1, 1. Jeg liker. Jo, da må vi ta med alle bidrag av Coca-Cola til Møre og Romsdal. Så det er da X, 1, 1, 1. For da leverer vi Coca-Cola til region 1, men gjennom varehus 1. Pluss X, 1, 2, 1, for da leverer vi Coca-Cola fra varehus 2 til region 1. Mer ledd har vi ikke. Vi får bare to ledd, for vi har bare to varehus, sant? 1, 2 er lik X. Nå skal vi levere til Trøndelag fra Møre og Romsdal, så det er 1, 1, 1, 2. Så den siste indeksen her, pek på den siste indeksen der. X, 1, 2, 2. Coca-Cola til Møre og Romsdal fra Møre og Romsdal. Og her er da Coca-Cola til Trøndelag fra Møre og Romsdal. Så den ekstra dimensjonen her er jo da at vi sier hvilket produkt vi leverer, sant? Til. Da har vi tatt de to, og så er det de tilsvarende da for... Ja, jeg kan jo skrive den ut da, så har vi gjort det. Aldri lurt å hoppe sånn over. D, 2, 1, er lik, nå har vi endret produkt, så vi må endre første indeks, som viser hvilket produkt det er. Fra Møre og Romsdal,
til Møre og Romsdal, pluss X2 til vi skal levere til Møre og Romsdal, men fra Trøndelag. 221. Så her er det veldig viktig å holde tunga rett i munnen, og det er typisk med dette med matematisk modellering, er at man må, det er ikke komplisert matematikk. Dere trenger ikke å lære logaritmer og eksponensielle funksjoner og derivere og integrere og sånne ting. Det skjer ikke så mye her. Det man må derimot gjøre, at man må holde styr på variablene sine. Så det er liksom bokholderiet her er viktig. Så det er da resten som var et produkt til Møre og Romsdal. Og Romsdal. Og det ser dere ved at siste indeksen er 1 som forteller at vi leverer til Møre og Romsdal region. Den her skal ikke være der. Den kan dere fjerne. Skal ikke si, det er Coca-Cola til Møre og Romsdal, Coca-Cola til Trøndelag, resten til Møre og Romsdal og resten til Trøndelag. X2 som er produktet fra varehus, ja, det kan være 1 til Trøndelag pluss X2 2 2. Og det er da resten til Trøndelag. Og legg merke til at vi bruker alle 8 variablene her, sant? 2, 4, 6, 8 variabler. Disse der logikkføringene har vi også, er også da, får vi også da flere, sant? Vi får en ekstra for hver ekstra x-variabel vi får. Logikkføringer, ja, eller logisk føring, de endrer seg. Og nå skriver vi den opp sånn som den ser ut på indeksform. Og da var det P, I, K, en vilkårlig, en av disse x'ene her, gange med den variabelen som svarer til det varehuset er bygd i. Hvor varehuset, sånn, så vi har U. Og hvilken av de indeksene her peker på hvilket varehus det er? Ja, P-en stod for produkt, sant? K-en stod for kunderegion, så I-en står for varehus. Så vi må koble den her med hvilken I vi ser på. Enig? Så alle disse X-ene her får da det skal være lik 0. Og da er det da, for I er lik 1 til 2, P er lik 1 til 2, og K er lik 1 til 2. Så nå har jeg skrevet opp hvor mange ligninger her. Hvor mange ligninger har jeg skrevet opp? Eller summert opp i en setning? Jo, hvis vi endrer disse I-ene og P-ene og K-ene, så får vi 8 sånne X-er. Så vi har en ligning for hver flyt, for hver X-variabel. Totalt 8 likninger. Men husk, denne her er en teknisk sak som brukes for når systemene skal regne på det. Slik at systemene ikke gjør den tabben med å glemme det. Men når vi skal benytte oss av denne her logisk sett, så vet vi bare det at hvis vi setter en av u-en lik 0, så blir halvparten av x-en 0, sant? Hvis vi setter u-en lik 0 nå, så blir alle de der 0. Setter u2 lik 0, så blir alle de der x-en 0. Det er den ligningen der sier.
Jeg tenkte jeg skulle bare skrive opp selve kostnadsfunksjonen, så vi dønn. Håper det er greit. Så typisk er det at med en gang man får en utvidelse med produkter, så må man gjerne skrive ting på indeksform. Målfunksjon. Jo, målfunksjonen, da skal vi jo summere alle disse x-verdiene, sant? Og gange med transportkostnaden. Sant? Og så og jeg har ikke sagt noe på transportkostnadene. Det betyr altså at transportkostnadene er den samme ennå. Sant? Selv om vi har to forskjellige produkter, så koster det like mye å transportere Coca-Cola som resten av drikken. Men er det alltid sånn? Hvis vi hadde sett på andre case? Nei, produktene kan være forskjellige. Og det kan være forskjellig kostnadsstruktur for forskjellige produkter. Sant? Størrelse, volum og så videre. Sant? Så det er egentlig bare tilfeldig i det caset her, da, og det gjør jo at det blir lettere. Så kostnaden C er lik. Ok, nå kan jeg skrive ut alle ledda. Enig? Hvert enkelt ledd. Men jeg vet at det er mange ledd. Så jeg bruker noen indeksnotasjon, og så begynner jeg å skrive i summetegn i stedet for. Så vi må summere over hvorfra. Så I er lik 1 til 2, enig, som er da varehuset. Og så må jeg summere over antall produkter jeg har. P er lik 1 til 2. Og så må jeg summere over hvilken region jeg leverer til. Ja, jeg kunne egentlig bytte om dem da. Så har jeg C, som er kostnaden, men den er relativt den er ikke avhengig av produktet. Den har ikke P i seg, så den har bare I og K i seg. Enig? For vi ser ikke forskjell mellom cola og resten. Så den har ingen produkt ledd. Gange X, P, I, K. Dette er den totale transportkostnaden. Selvfølgelig så er mange av disse X'ene null, sant? Men vi vet ikke ennå hvilke. I tillegg så har vi investeringskostnaden. Men den er den samme, sant? For den, det er jo bare varehuset, og dem har vi fremdeles bare to av. Så vi har I1, pluss I2. Er det? Dette her er en såkalt trippelsum. Vi summerer først over I, så vi gir I en verdi, og så gir vi P en verdi, og så gir vi en K en verdi. Så får vi da ett ledd, og så summerer vi alle sammen. Det er i prinsippet åtte ledd med alle kostnadene, med riktig kostnad foran seg. Så vi summerer alle bidragene, men vi legger til kostnaden i tillegg. Ok? Det kan du bare si. Summerer alle kostnadsledd.
Ok. Mens på investeringsbiten så var det ikke noe nytt. Hadde egentlig en utvidelse til, men den har vi ikke tid til. Men sånn fortsetter på en måte livet her. Vi kan utvide, skal vi se hva neste utvidelse jeg hadde. Ja, neste utvidelse var at jeg hadde kapasitet på varehuset. Men er dere enige at da begynner det å bli vanskelig å regne på dette her sånn rent for hånd? Det begynner å bli uhåndterlig. Og det er jo derfor vi driver på med dette her, fordi at vi skal kunne logikken og kunne sette opp modellen, men IT-systemene våre skal løse det for oss. Men av og til så er det ikke godt nok, av og til så klarer ikke IT-systemene å løse dette her for oss, og da er vi avhengig av enten ekspertsystemer, eller at vi setter oss ned og virkelig regner på ting for hånd da. Og sånn er det ofte i produksjonssammenheng. Det er vanskelig å finne et system som har akkurat de kravene og de variablene og målsetningene som hver enkelt bedrift har. Og da må man kunne dette her, gir da en enorm styrke for å kunne gjøre planlegging korrekt. Ok, da tar vi pause. Da er det øvingstimer. Men vi tar pause først, selvfølgelig.